Elko sin multiwire dimmer er designet for å kontrollere LED-lysene dine slik de er ment å være. Den tilfredsstiller det lave strømbehovet til LED-lys, eliminerer lysflimmer og gir deg kontroll over lysstyrken i rommet ditt. Du kan selv velge om du vil koble til N-leder eller ikke. Denne fleksibiliteten gir deg flere bruksområder. Med Elko multiwire dimmer kan du styre LED-lysene dine selv med mindre enn 1 watt belastning. Og justere lysstyrken hele veien ned til 0%. Ved å koble til begge faser sikrer du et mykt og komfortabelt lys som eliminerer flimring. Du kan velge mellom en smart variant eller en frittstående variant. Og alle Elko sine design og farger. Hvis du velger den smarte varianten, kan du skru av og på lysene, justere lysstyrke og sette opp stemninger og automasjoner i Elko Smart-appen. Den er også kompatibel med full systemspill med Elko Smart, og kan være med å gjøre hjemmet mer energieffektivt. Elko Multiwire Dimmer. Den eneste dimmeren du trenger.